250 SX 2002 mot CRF 250 2010 4-tonn. Ok, jo jo gutta, velkommen tilbake til en ny video, og i dag så starter vi inn i huset. Vi skal komme oss og gå det fort, det er litt stress nå, så som vanlig så er det alltid stress. Jeg har kjøpt meg en ny sykkel, dere skal få se den, det kommer. Først skal dere få se noen klipp, og da vi var ute og kjørte på saltoen, så det var dritgøy, det var jævlig tynn is, det var litt skummelt, så jeg anbefaler ingen å gjøre det selvfølgelig. Tenk trygt, alltid sjekk isen at den er 10-15 cm tjukk, så og i hvert fall på saltoen så er det enda mer viktig at den er tjukkere, så men uansett, vi skal ut og kjøre på isen i dag igjen, sånn at dere får også noen klipp fra det med den nye sykkelen, det er pigdeck på den, så vi tenkte vi skulle teste ut den. Så da tenker jeg at vi bare kjører på, så kommer vi oss av gårde. Jeg har lastet opp syklene og alt sammen, jeg gidder ikke å vise dere noen den nye sykkelen enda før vi kommer fram og vi begynner å kjøre sånn, så det er bare å glede seg. Så her er noen klipp fra vi kjørte på saltoen, og så kommer det noen klipp fra vi kjører på et kjern. Og til alle dere som ikke vet det, så husk, jeg streamer hver lørdag klokka 8, hvor vi har en moped-prosjekt, hvis dere ikke har sett det. Jeg prøver å laste opp highlightsa på video på YouTube. Og hvis dere lurer på når de streamer der, så er det hver lørdag klokka 8 streamer der. Åh, lyset blir så deilig nå, jeg ble så hvit. Så hvis dere vil sjekke ut det, og selvfølgelig gå og følg meg på Instagram, Snapchat og Facebook-pagen min, og gå på floppmoto.com hvis du vil kjøpe dine merch nå. Så ses vi på isen. Ok, yo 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 gutta, velkommen tilbake til en ny video. I dag skal vi kjøre på isen, og det er jævlig tynn is, og det her anbefaler jeg ingen å gjøre. Husk alltid, sjekk hvor tjukk isen dere skal være. Og jo tjukkere, jo bedre. Så den isen her er litt rannet tynn. Men så som dere ser, så er vannet rett her borte. Det er sikkert vanskelig å se på GoPro-kamera, for alt blir så langt unna. Men jeg vet ikke om dere klarer å se det oss, men rett her borte er det masse vann. Det er ikke noe is der. Men ellers så ser det som det er ganske grei is. Og guys, du kjøpte helt nye pigger, det er jævlig mange som spør hvor jeg har kjøpt dem på økonomideler. Og den fungerer ganske bra. Jeg kjøpte 200 pigger, det var ganske dyrt, så det kostet 800 for 100 pigger, så jeg kan ikke kjøpe flere, så jeg har ikke pigget så mye på siden av dekket, så jeg har ikke så bra grep på siden. Men jeg må si, jeg har ganske bra grep på midten også, føler jeg. Men det er jævlig bra føre, hvis dere ser, det er ikke noe snø nesten på toppen av isen. Hvis dere ser her, og den spreken går hele veien opp dit. Så jævlig sketchy. Se på alt vannet. Jo, jo, gutta, jeg vet ikke om dere hører meg, for den bråker jævlig den sykkelen, altså. Men det er i hvert fall min nye sykkel. Prøv å gjette hva jeg har kjøpt meg. Det er ikke noe med skilter dessverre den gangen her, så vi kjøpte oss med leketøy. Nå har dere i hvert fall prøvd å gjette, så det her er en KTM SX 250 2-takt 2002-modell som jeg kjøpte meg. Så jeg vet ikke, jeg fikk bare noen plutselig lyst til å handle meg sykkel, så den går sinnssykt bra. Den går faktisk helt sinnssykt bra. Det følte med piggdekk på, så derfor jeg tenkte jeg kunne ta den opp på isen med en gang. Oh.
250 SX 2002 mot CRF 250 2010 firetakt. Skal vi bytte, eller? Ja. Skal vi bytte? Jeg prøver det. Ja. Ja, men faen, den helt drøy, ass. Når kicket først treffer. Ja. Å, fy faen, det drar, ass. Ja. Ok, så synssykt nice til alle dere som har sett på videoen, så jeg håper dere likte videoen og at dere kan legge en kommentar hva dere syns, fordi jeg tror det er en av de bedre iskjøringsvideoene vi har hatt og kommer til å ha ute. Og selvfølgelig med bra content så kommer det enda bedre content, så ja, det er nice. Så jeg håper dere likte videoen, så husk å legge en like, kommentar og subscribe, og fortell meg gjerne hva du syns i kommentarfeltet, helt ærlig, så at du tror du står pris på. Og selvfølgelig viktig å subscribe, og del med venner, del med hvem du vil, sånn at community kan vokse og alt sammen. Så snakkes vi i neste video.